Viva la Spania! Kjære alle sammen, da kommer første reisebrevet fra selveste Kjellen, som reist til Costa Blanca, solkysten, og her er forbannet her. Det skal de ha klart for dere, i helt ålsvarte. Men det jeg ville ta en liten prat om, det var liksom dette her ferielivet. Nordmenn som skal til Spania hele forbannet året. Det som jeg skal ha klart for dere, nå sitter jeg på flyet og snakker med gamle folk og unge folk. Og de har stappet koffertene fulle i brunost og mår og potetstappe og svineri fra Norges land. Så kommer du til et land som lager så mye god mat at du kunne ha blitt 300 kilo på to dager. Kanskje feiler folk? Jeg bare spør deg altså. Men uansett, det er fjerde dag jeg er. I går så var jeg lite grann uheldig på sandstranden der, vi skulle sole oss. Jeg får og kjøpte meg ny badeshorts. Og der er han der, jeg skulle få henne så billig da. Og da sier han der fyret til meg på henne kjappe at dette er en svære shorts, det er ikke noe problem. Så er det faker ikke inn her for på henne. Så legger jeg meg på sandstranden i går, jeg søver i 4-5 timer, der er hele taska glede ut. Hele blåkvalet ligger og jeipet mot sola. Han var så raud, du vil ikke tro det. Og jeg klarte ikke å flytte føtta i dag. Jeg måtte ake meg bort etter flisgolvet. Bare hatt på sjal og så jeg glider fra rom til rom. Men, to dager blir det nå. I bare rolig, underlivet må kjølast. Og bare kose seg ør litt grann. En riktig god ferie til alle. Reisebrev nummer 1 er historie. Det kommer flere. Kos dere der hjemme. Denne her er jækla fin. For det er, sånn, det er en slags stråhatt for oss og hele lite hår. Slik, da slipper du å få så mye sol, så kan du variere den lite grann. Det er mange år siden jeg hadde lugg. Strålende sommer ifra Kjell Myggseth i den glade situasjonen.